på en måte prøvd å lage låter i sånn 8. og 9. klasse. Men det var ræva, det var bare sånn der Gucci, Rolex, og det var jo ikke meg. Og så har jeg bare ventet, og så bare perfekt med Ballin da. Men det jo en start da. Ja, det en start. Men si det, si det. Jeg vil bli største One Hit Wonder. Mats Hansen, I'm coming for you. Jeg tror den har 30 millioner streams. Bare spør hvor tar det igjen. Så jeg vil bli største One Hit Wonder.